Hva er det aller beste med å bo og leve i Nord-Norge? Hva er det beste, aller beste med å leve og bo i Nord-Norge? Ja, jeg holdt på å si været. Men det er jo en del av sjarmen. Du får alt slags å være her. Jeg må sette litt pris på været, godt og dårlig når man bor her. Jeg har mokka fire ganger bare i dag. Vår, sommer, høst, når plutselig havet ligger blankstille der. Og man bare kan nyte livet og kjenne at man, nå er vi der. Sett på en fjelltopp med litt bålkaffe. Og bare se midnattssola leke litt ned i sjøen der. Derfor er jeg nesten ikke tør å reise til syden. Det er jo for at jeg skal gå glipp av den dagen.